Musikken liksom så lidenskapelig. Jeg blir aldri lei. Den drar deg i alle retninger. Det ingen filter i denne musikken. Du hører liksom personen der. Helt fantastisk. Altså, Schumann skrev jo mye om kjærlighet, kjærligheten og naturen. Og det gjenspeiler seg så utrolig vakkert i musikken hans. Det er så poetisk hvordan det blander seg pianostemmen med sangstemmen. Det er mer som en duett. Vi skal få høre fra Myrten, som var Schumanns bryllupsgave til hans kone, Clara. I tillegg til «Singet nicht in trauertönen», «Syng ikke i sorgfulle toner», og til slutt «Frühlingsnacht», som betyr «vårnatt». Jeg er mentor for i Crescendo-programmet, som med i dette tilfellet unge strykere. Fantastisk nivå vi har. Det så gøy å spille med dem. Jeg spiller noen stykker, fem stykker i folketone-stil av Schumann først, med Sandra Lied Haga. Og så det noen sanger, fantastiske sanger, sødmefulle, med Mari Eriksmoen. Og så den ekstatiske piano-kvintetten til slutt med fire av disse strykerne. Og det liksom... Det denne musikken jeg har liksom lengtet å komme tilbake og gjøre i disse taushets-korona-ukene.